Jeg har snakket med Erle, og hun ba meg vente litt. 98 kroner er under 3-siffret beløp. Bare gi meg e-posten din, og så er det bare... Det er en slepp, så har du betalt. Du merker ikke lenger. Det gjør vi på tredje. Men, nei, var det? Nei, men, yes. Nei, men gi deg. Da har vi en tur over der. Hvordan går salget, Charlotte? Ikke her. Veldig dårlig. Nei, også her er null. De som er så få som her, ikke sant? Det går jævla dårlig. Gå. Jeg var ikke der, da. Huff da. Hvordan går det her, jenter? Har du fått opp noen? Ja. Suverent. Herlig. Tommel opp, Anne. Ja, greit det.